Hallo, velkommen skal I være til min kjellere. For veldre syke mennesker. Det her er jo min plan. Jeg kommer til å fortsette eier med et gigantisk rør som går fra munnen til analhålet. Og sen kommer det å bli en menneske 1000 fot av hverandre tre. Hvem vil børja? Vil du børja? Ja, jeg ser at du er det, og kanskje du vil børja meg, ja, det. Nei, vi tar den der korte lilla der. Da har vi jo nummer 1. Hvem vil være nummer 2? Ja, men jeg kan gjøre det. Det er lugnt. Er du virkelig sikker på at du gjør det? For altså, jeg skulle ikke gjøre det som jeg gjør det. Nei, jeg gjør det. Tenk på Mikael, han vil ha meg der. Hur fan vet du det? Men kolla bara på han. Han ser glo på mig som att han... Nej, jag tar det här. Nej, jag offrar mig för dig. Jag ska göra det. Lyssna här! Nej, tyst nu. Jag gör det. Jag är äldre, jag bestämmer här. Ass cream. Oemotståndlig. Jag gör det. Jag är äldre, jag bestämmer här. Jag gör det. Jag vandrar på den här jorden 1 år längre än dig, va?